Menneskeskapt eller naturlig? Forskerne er i hvert fall enige om at klimaforandringene de vil skape både hyppigere og mer intenst ekstremvær. Men hvordan vil dette påvirke hverdagen vår? Vi har testet livet med ekstremvær. I dag, orkan. For å gjenskape orkanens effekt gikk vi til anskaffelse av en 8300 watts vindmaskin. Så var det bare å teste morgendagens hverdag. Å gå til jobb vil bli en heller ugrei opplevelse. I tillegg til å aldri rekke bussen vil paraplyutgiftene bli enorme. Dette kombinert med et vanvittig dokumentkaos gjør at det å gå til jobb lander på et ternekast 1. Å gå på kino type 3D-film, det er en behagelig form for rekreasjon. Men når orkanen finner vei inn i kinosalen, da blir hyggen satt på prøve. Popcornet blir til hagleskudd mot trynet, og hadde ikke det vært for 3D-brillene, ville øynene blitt skutt i filler. Uheldigvis sitter ikke brillene godt nok, og utgjør en potensiell trussel mot de som sitter bak deg. Likevel er filmer som Twister og Tatt av vinden en fryd å nyte under disse forholdene. Terningkast 3. Å dra på byen med gutta er gøy nå, og det vil fortsatt være gøy i fremtiden. Gutta er ikke redde for litt søl, og roping for å overleve alt og alle har alltid vært guttas styrke. Party hard! Terningkast 6. Å begrave kjære og nære er aldri hyggelig. I hvert fall ikke i en orkan. Prestens velvalgte ord drukner i larmen, og den avdøde kan bare glemme å ta med seg roser ned i graven. Et lite pluss for hurtig tørking av blanke øyne. Ternekast 4. Å utøve kunst, i dette tilfellet akttegning, vil nok være populært i fremtiden også. Det er en behagelig og vakker uttrykksform som vil skjemmes noe av kraftig vind. Det er utfordrende å ha kontroll på staffeli, lerret og modell når orkanen tar for seg av nakenhud, druer og kunstartikler. Men når det er sagt, til gjengjeld får man lett nærhet til modell, og detaljer vil kunne gjengis med pinlig nøyaktighet. Og man skal jo lide litt på kunsten, tross alt. Terningkast 5.